ser vi på Hildegunn Fossen på skive 5 her. Og finnene har truffet. Hildegunn traff. Og Hildegunn traff igjen. Det går bra det, Hildegunn. Og traff igjen. Så vidt den gikk opp. Ja! Bra, Hildegunn! Ja, fullt hus! Og Finland fullt hus! Ja, det er morsomt. Skal vi se da hva hun gjør. Om hun tar et splitt opp, eller om hun går baklengs. Nei, det gjør det vel ikke. Jenter er så sindig, vet du. Ja, det er det. Se hvor glad hun er. Kommer her inn og skaffer Russland andreplassen i stafetten. Nå er det faktisk litt stemning her, og det er hyggelig. Og går inn da. Der. 2.59 har jeg bak. Ja da, men så kommer i alle fall Hildegunn. Blir nummer 3 sammen med Norge i denne verdenskapsstafetten. Langt, langt, langt bak Frankrike altså. Og langt bak Russland på andre. Men allikevel det beste vi kunne realistisk sett håpe på. Neida, det blir over 5 minutter, men hun har holdt bra også på siste sløyfød. Og så skal det være spurt oppgjør her i verdenskapsstafetten i prøv-OL på Birkebeineren skistadion. Kom igjen! Det er 70 meter igjen. Ulf Johansson, så prøver Sven Fischer seg på utsiden. Men Ulf Johansson er 1,5 meter foran. Det blir 2 meter. Og Sverige kommer til å vinne denne verdenskapsstafetten. Ja, i mål der foran Tyskland. Ja, Frankrike i mål altså som nummer 3. 34 sekunder kan vi si bak. Og Norge kommer inn på 4. plass etter Sverige, Tyskland, Frankrike. Og så Norge nummer 4 der, 45 sekunder bak. Resultattavla fra et verdenscuprenn i dag er en reise gjennom geografien. Løpere fra kanskje 20 nasjoner har kapasitet til å vinne. Ingen skiidrett har en slik bredde i toppen og er i en slik utvikling som skiskytingen er i dag. I dette reset er Norge for øyeblikket på knærne. Inntil i fjor var vi verdens beste skiskytternasjon. Nå sier forbundet rett ut at nivået til en del utøvere må vurderes. Generasjonsskiftet må trolig forseres ytterligere. Her må vi gå i oss selv og finne ut hva vi gjør bra og hva vi gjør mindre bra. Så du synes at dere har rimelig bra økonomi i skiskytterleien? Jeg vil ikke peke på økonomi som en bortforklaring på våre dårlige resultat. Andre skigrener roper på mer penger til OL-forberedelsene. Skiskytterforbundet roper bare på bedre skyttere, til tross for at de har flere gode nasjoner å konkurrere med. Men for mange av utøverne kan denne sesongen bli skjebnesvanger. Olympiatoppen krever resultater for å gi økonomisk støtte. Mange får problemer med det i år, særlig Elin Kristiansen, som har vært skadet det meste av sesongen. Det er vel slik kriteriet er at for å få penger og støtte, så må du vise resultater, så det er jo ganske reelt nok det. Hva med personlige sponsorer? Kan du skaffe deg nok til å holde gående ved hjelp av det? Ja, vi prøver jo klubben støtter opp og klarer å dra i land en del sponsorer for meg, men det er jo lite i forhold til det som kanskje mange andre idretter får inn. Da kan du se, for vi ligger veldig lågt der, tror jeg. Dette er idrett på høyt nivå, og det presset bør også løperne ha på seg. Men kan dere gå inn og gi dem den støtten for de som nå mister den? Jeg er sikker på at med den økonomien vi har, så kan vi lage et tilfredsstillende opplegg for våre utøvere frem til OL. Å satse mot OL uten tilstrekkelig økonomi er ikke mulig. Og det er ikke mulig å skaffe seg sponsorer lokalt eller ellers i Norge så lenge du driver med skiskytting. Så det må være på laget. Da først satser jeg det neste år. Og synes du at du bør være på laget neste år? Ja, jeg synes jeg bør være på laget neste år. Denne nøtta må forbundet knekke ganske snart, for blant gutta blir det kamp om plassene. 2 nykommer er sikret plass, 2 er kvalifisert gjennom årets resultater, mens Gisle Fenne og Geir Einang har frossede midler fra i fjor og kan komme inn igjen hvis de vil. Men kanskje blir denne mannen redningen for norsk skiskyting. Verdensmester Sergej Sjepikov flytter til Figgjo og Sirdal og går inn i skiskyttermiljøet der. Da får han kanskje også staver som holder.
I want to help Sirdar team and Hidyu club. And I think I can help.